Grenseløst forelsket på Discovery Plus er programmet der vi følger nordmenn som har forelsket seg på tvers av landegrensene. Anbefales veldig gøy. Og der møter vi blant annet 63 år gamle Tore fra Bergen, som er hodestups forelsket i den 36 år gamle alenemoren Rachel fra Filippinene. Og vi har tatt en prat med dem. Se på det her. Hello. Hi, my loves. You're very handsome. Hun, Rachel, hun er bare god. Alt ved hun er ekte. Hvordan møttes dere? Gjennom en gratis datingside. Hva var det første du gjorde når du så hun? Ga hun en klem og holdt rundt hun. That first time is the very memorable time with me. And the moment that I saw him, oh my god, I can't, oh, it is, I finally. You think it was a dream? Yeah. Hva har vært det vanskeligste å dele på skjermen? Når jeg blir følelsemessig, når jeg mister kontrollen, det liker jeg ikke. Det skjedde et par ganger. He is so caring to me and always protect me. Our plan is he will bring me here together with my son. Har dere møtt på noen utfordringer med aldersforskjell? Er det aldersforskjell mellom meg og hun? Fordommer med aldersforskjell, det er ikke noe jeg kan gjøre med. Folk må tenke hva de vil. We love each other so much. Yeah.